Hvis du lei av å høre prate om inflasjon, så burde du faktisk ikke følge med videre. Hei, jeg heter Marie, dette Tid for tall, og det årets første Tid for tall. Derfor så tenkte jeg at jeg skulle snakke om noe som skjer 1. januar hvert eneste år. Fordi da blir en rekke avgifter, ytelser, sånn som sosialstønaden, barnetrygda, det blir oppjustert 1. januar hvert år. Og grunnen til at man gjør det er jo fordi man vet at prisene stiger til vanlig, det kalles inflasjon. Og så vil man at verdien av de tingene her ikke skal gå ned, og derfor så justerer man opp en rekke ting med det man tror blir inflasjon i det neste året. Så det gjør man allerede 1. januar. I vanlige tider så er det her ganske lite dramatisk egentlig, fordi inflasjon både er lav og forutsigbar. Så noen ganger så gjetter man litt for høyt, noen ganger så gjetter man litt for lavt, men det er ikke veldig dramatisk utslag, og ikke minst så går det både i pluss og i minus, så over tid kan man kanskje tenke at det jevner seg ut. Men akkurat nå er vi ikke i vanlige tider. Vi er i den mest alvorlige priskrisen siden 80-tallet. Inflasjonen er skyhøy, og gjettingene på inflasjon har vært veldig, veldig feil. I 2022 så trodde man at prisene skulle stige med 1,3%. Og det betyr at 1. januar i fjor så oppjusterte man mange forskjellige ting med 1,3%. Og så vet vi at utover våren, sommeren og høsten i fjor så steg prisene veldig mye. Og SSB sitt siste anslag er at prisene i fjor samlet sett økte med 5,8%. Og det betyr jo at alle de tingene man økte med 1,3%, de har blitt mye, mye mindre verdt gjennom fjoråret. Det kan høres ut som forskjellen på 5,8 og 1,3 ikke så veldig stor, men det får veldig mye å si når man ganger det opp med store summer, og ikke minst når det snakker om folk som allerede har veldig lite penger. For eksempel sosialstønaden har jo da blitt godt over 100 kroner mindre verdt i måneden for folk som mottok det i fjor. Og så er det jo da neste år. Til neste år så har regjeringen gjettet på at inflasjonen blir 2,8%. Men her også har det skjedd mye, og jeg tror mange opplever det at prisveksten den har kommet gjennom høsten og vinteren, og ikke minst vet også nå at 1. februar så kommer matprisene til å øke veldig mye. Og det betyr at SSB noen gang, som jo følger tettest med på det her, de forventer nå at inflasjonen i 2022 ikke blir 2,8, sånn som regjeringen har lagt til grunn, men at den blir 4,9%. Noen gang en veldig stor forskjell. Og den forskjellen der, den gjør at sosialstønadsmottakere for eksempel, de vil i teorien da bli 180 kroner fattigere i måneden hvis det viser at SSB har rett og regjeringen tar feil. Og det her mener vi Rødt er veldig dramatisk. Det gjelder både sosialstønaden, det gjelder barnetrygda, og det gjelder også en rekke mer spesifikke stønader som man kan søke om hos NAV, som da har blitt mye mindre verdt i fjor, og som etter alle solemerker kommer det å bli mye mindre verdt til neste år også. Og så er det sånn at vi i Rødt vet jo at ingen regjering kan gjette helt riktig på fremtiden hele tiden, og det er ingen som kan klandre regjeringen for at de ikke har klart å spå i spåkula helt perfekt. Men vi mener jo at i en så dramatisk situasjon som vi er nå, så må man gjøre justeringer underveis. Gjennom fjoråret så burde man satt seg ned og gjort noen ekstraordinære oppjusteringer av ulike stønader. Når man ikke gjorde det, så og allerede nå vet at anslaget for 2023 er feil, og mest sannsynligvis kommer til å bomme grovt, så må man gjøre det. Og vi i Rødt, vi mener at man kan ikke vente til sommeren, som er den liksom vanlige måten man gjør det på, at man gjør det, man reviderer budsjettet. Vi mener at man må raskt, helst før påske, komme til Stortinget med både nye krisetiltak for å få opp inntektene til dem som har lav inntekt, men også å rett og slett oppjustere ting i tråd med det som faktisk blir prisveksten, og ikke et veldig utdatert anslag. Og det her er et tema som jeg er helt sikker på at jeg kommer til å snakke mer om. Jeg skal legge mer informasjon også i kommentarfeltet under. Og jeg håper du synes det var nyttig å nok en gang høre prat om inflasjon.